I tusenvis av år har reinsflokkene holdt til i høyfjellet. Og de er spesielt glade i områder med mye snøfonner og breer. Her er insektsplagen mindre, og reinsdyrene kan avkjøle seg på varme sommerdager. Nå smelter snøfonner og breer på grunn av klimaendringene. Og gjenstander som har ligget bevart under isen i tusenvis av år, kommer fram i dagen igjen. Denne her, så av bjørkekvister, har hengt i toppen av denne her. Og den har vaia i vinden. Og det har, når disse har stått på rekke og rad, så har reinen blitt skremt. Og de har blitt skremt de tre jegerne ville ha dem, og de kunne skyte reinen. Gjerdene ble brukt til å lede reinsdyrene mot jegerne. Og her i ura under Lomseggen finner arkeologene hele gjerdesystemer. Dette er veldig spennende funn, altså. Dette er utrolig interessant, altså. I løpet av noen ganske få dager blir det gjort fantastiske funn ved snøfonnene. Funn som danner grunnlaget for ny kunnskap om hvordan våre forfedre brukte høyfjellet. Ja, det mest spektakulære er jo denne skinnskoen, som er 3400 år gammel. Utrolig godt bevart. Her ser vi detaljer av hælkappa. Vi har piler, pilskaft, utrolig detaljer. Hele pilskaft. Styrefjær. Og det er et kjempevariert materiale. Her har vi for eksempel deler av en trespade, som jeg tipper er mellom 1000 og 2000 år gammel. Disse funnene blir gjort rundt noen ganske få snøfonner. Men avsmeltingen gjelder alle breer og snøfonner i Norge. Og tenk bare på hvilke fortidsskatter som ligger skjult under snøen og isen i Jotunheimen. Arkeologene jobber på spreng for å få en oversikt. Og fortidsminnene interesserer også klimaforskerne. De har med dette fått et helt nytt materiale for å forstå klimautviklingen i et langtidsperspektiv. Så ved å bruke forskjellige teknikker så kan vi prøve å rekonstruere fonna sin posisjon til ulike tider, slik at vi kan vite når fonna lå her sist, når disse gjenstandene smelter ut av isen. Det jeg har sett her i dag er utrolig spennende. Jeg har aldri sett noe lignende tidligere, og så rikt materiale. Og det som er det fine med disse skremmepinnene, det er at disse kan dateres med nøyaktighet på en pluss minus 20-30 år, og det får gi veldig god tidfesting på størrelsen på fonna bakover i tid. Møtet mellom arkeologene og klimaforskerne fanger også medienes interesse. Her er det NRK Dagsrevyen som har tatt turen opp i 1800 meters høyde. Fortida er alltid interessant i media, spesielt når du kan vise det sammen med gode naturbilder. Og ikke minst når også klimaforskningen kommer inn i bildet her, så blir dette her ekstra spennende. Fordi når breen smelter som det den gjør nå, og det dukker opp stadig nye funn hvert år, så er det klart at dette er mediemessig veldig interessant. Arkeologene og klimaforskerne gjennomfører et pionerarbeide. Og mens snøen og isen smelter, kommer stadig nye kulturskatter fram i dagen. Alt dette er organisk materiale, som vil gå i oppløsning nesten med en gang det kommer ut av isen og snøen. Og det haster virkelig med å få sikret dette her. Hvis vi ikke gjør det nå, så vil det bli borte. Både som arkeologisk kildemateriale og som materiale for klimaforskning. Så dette må gjøres nå. Dette kan vi ikke vente med i mange år fremover. Her ser vi til og med knuten. Man kommer veldig nær menneskene da for 800 000 år gammel, når man til og med ser knutene etter dem. Og nå kan vi studere knutene og se om vi bruker de samme i dag som man gjorde for så lenge siden. Det er en ting å stå på en gravhaug hvor det en gang har vært en gravlegging eller noe sånt. Altså, her er vi direkte, altså siste gang noen tok på denne her, var for 800 000 år siden. Altså, dette er, synes jeg, veldig sterkt. Altså.